Tannhelse noe Arbeiderpartiet vil prioritere i helse- og omsorgskomiteen? Det er det, og derfor fremmer vi også dette forslaget. Vår mening er at tannhelse har ikke vært løftet høyt nok på dagsordenen av det offentlige. Hvilke konkrete tiltak har Arbeiderpartiet for å jobbe med tannhelse på Stortinget? Det forslaget som vi fremmer nå, det peker særlig på de store forskjellene, sosiale ulikhetene det er mellom folk. Mange har mulighet til å gå til tannlegen selv om det er dyrt, men så ser vi at nærmere 20% har ikke vært til tannlegen de siste par årene. Det er gjerne folk som er arbeidsledige, uføre, studenter, og det skaper store sosiale forskjeller mellom folk, og de må vi prøve å utjevne. Så målet med forslaget, det er jo at flere skal få råd til å gå til tannlegen. Hva er det langsiktige målet? Altså, min personlige drøm hadde jo vært at vi hadde klart å behandle tannhelse på lik linje med andre helsetjenester. Dette er i hvert fall et skritt i rett retning, der vi peker på at det offentlige må ta et større ansvar, sånn at folk som i dag ikke har mulighet til å gå til tannlegen, skal få bedre anledning til nødvendig tannhelsebehandling. Så tannhelse inn i egenandelsordninga? Det står ikke i programmet vårt nå, men vi ønsker en styrking av satsingen på tannhelse, og da er dette en start i hvert fall.